For å få den indre og den ytre til å komme til meg, skal vi se. Der, ja. Vet du å lukte på den? Og bare føle. Sånn. Da kan vi begynne. Og sola strekker seg. Kjenner allerede. Strekker seg. Og så ut og se på det her. Snø ut vinduet. Alle fargene kommer. Sakte, men sikkert. Så. Jeg har altså på meg Roger sin morgenfalla. Han har jo forlatt meg da. Men det gjør ingenting, for jeg ektefeller det er det. For jeg føler at man går ikke når man løper seg. Det er ikke så lurt. Jeg er fullt fornøyd med å være alene. Og jeg er sulten. Jeg elsker grøt. Her er grøten min, laget den i går. Må ha kanel, så ikke blir det ikke det perfekte. Og ikke sukker og ikke smør. Nei, jeg skal ikke ha skommet til det. Og så kanel i massevis. Så får vi fram alt sammen. Jeg blir sånn glad av da. Ja, men altså, jeg har det jo ikke travelt da. Men jeg vil bare få fram, jeg ser at sola kommer her allerede, så jeg må bare komme av håret. Jeg håper dere i teamet, så håper dere har det bra. Og så sier jeg til sakte med en sekke til slutt. Og ja, før dere vet hvordan det, så har vi øyekontakt? Hei, jeg heter Lotta, og velkommen til rommet mitt. Jeg elsker å være på rommet mitt. Jeg har alt her inne. Jeg kan gjøre hva jeg vil. Det er min egen band. Så noen ganger så bruker jeg å komme inn. Middag! Kan jeg spise her? Nei! Hello.
hyggelig skal du få grønt. Her med ekstra og alt. Ha med ekstra. Altså, grønt er ikke sunt for deg. Altså, har du noensinne skadet deg på deg til det hele tatt? Du må ha kanel. Du må ha kanel. Vær så god. Ah!